President, da regjeringen tiltrådte i 2013, sto politiet i en krevende situasjon. Gjørv-kommisjonen hadde avdekket svikt og mangler i politiets beredskaps- og kriseledelsesevne. Vi fikk høre historier om ressurser som ikke fant hverandre. Politianalysen avdekket store forskjeller i hvordan politiet var organisert, med hvilke kvalitet og effektivitet oppgavene ble løst, og hvordan det enkelte politidistrikt innrettet tjenesten. Alle var enige i at noe måtte gjøres. Vi tok tak i dette på to måter. Vi styrket beredskapen, og vi gjennomførte en omfattende reform for politiet. Reformen fikk bred tilslutning da den ble behandlet i Stortinget i 2015. Endringene var nødvendige, og mye er forbedret. Reformen har gitt bedre kvalitet og mer enhetlige tjenester. Vi har aldri før hatt flere politifolk i hele landet, og politiet er nå bedre rustet til å bekjempe alvorlig kriminalitet. Totalt sett leverer politiet bedre tjenester nå enn før reformen, men politiet må fortsatt tilpasse seg i takt med utviklingen av samfunnet. Vi må ha et politi med kapasitet og kompetanse tilpasset både dagen og morgendagens kriminalitet og sikkerhets- og beredskapssituasjon. Fremover vil politiet trenge ulike typer kompetanse for å løse oppgavene. Det siste året har vist oss hvor viktig det er at samfunnet fungerer i en krisetid. Politiet har spilt en sentral rolle under pandemien. De gjør en stor innsats for fellesskapet, og de gjør den godt. Innbyggerundersøkelsen bekrefter det. Folk har tillit til politiet, og tilliten øker gjennom krisen. Beredskapen er styrket. Vi har fått på plass beredskapssenter og nye politihelikoptere. Styrket beredskapstroppen, og vi gir innsatspersonell i hele landet mer trening. Beredskapen i Norge er også styrket gjennom bedre samvirke mellom beredskapsetatene. Vi så et eksempel på det i nyttårshelgen. Raset på Gjerdrum viste hvordan ressursene fant hverandre. Politi, brannvesen, helsevesen, kommune, sivilforsvar og frivillige viste frem det beste i samvirkemodellen. President, vi har nå 3600 flere ansatte i politiet enn i 2013. I 2021 sørger 400 nye faste stillinger for at vi går forbi målet om 2 per 1000. Stillingene skal, når pandemien er over, styrke de geografiske driftsenhetene. Selv om mye er oppnådd, så må arbeidet fortsette innenfor straffesaksområdet, innsatsen mot gjengkriminalitet og forebygging av vold i nære relasjoner. Vold og overgrep mot barn skal fortsatt være et prioritert område for politiet. Mer av politiets arbeid må digitaliseres fremover. Publikum forventer og fortjener å kunne samhandle digitalt med politiet i mye større grad i tiden som kommer. Lovverket må fortløpende moderniseres, for eksempel lagring av IP-adresser. Nye sikkerhets- og kriminalitetsutfordringer må møtes på nye måter. Som følge av at stadig mer kriminalitet flytter seg til internett, så må politiet øke og videreutvikle sin IKT-kompetanse og ta i bruk nye teknologiske muligheter. Regjeringen har gjennom mange år satset kraftig på politiet. Politidekningen har økt betraktelig, budsjettet til politiet er rekordstort, og det samme er antall ansatte. Politiet er godt rustet til å møte fremtiden. Så vil jeg helt avslutningsvis, president, på bakgrunnen også av representanten Amundsens visitt, kort kommentere noen oppslag som har vært de siste dagene i Stavanger Aftenblad knyttet til politiets bistand til barnevernet. Jeg mener altså at noen har ment at det har gitt feil informasjon til Stortinget knyttet til statistikk over denne bistanden. Det var selvsagt ikke meningen. Meningen var å svare på antall oppdrag knyttet til maktbruk mot barn. Sånn statistikk har vi ikke. Så når Stavanger Aftenblad derfor hevder at det er 2800 bistandsoppdrag mot barn i året, så er det ikke riktig. Dette er mange typer bistand. Det er barnevernet som ber om bistand. Det kan være bistand for å hjelpe barnevernansatte. Det kan være bistand knyttet til å leite etter barn som ikke er der de skulle være. Det kan være bistand mot utagerende barn. Det er interessant å få vite mer om dette, men det må vi først og fremst gjøre ved å spørre barnevernet. Hvorfor ber man om bistand? Hvilke type bistand ber man om? Det er jeg interessert i, og det tar jeg gjerne opp med barne- og familieministeren. Så er det interessant å vite hvordan politiet håndterer håndtering av barn og unge. Det arbeidet er politidirektoratet allerede i gang med. Det mener jeg er veldig viktig og veldig bra.
Helt avslutningsvis, president, stortingsmeldingen om politiet er viktig. Den er sterkt etterspurt, og derfor så har den hatt høy prioritet i Justis- og Beredskapsdepartementet. Den ble lagt frem 23. juni i fjor, og jeg er veldig glad for at vi nå får anledning til å diskutere den. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Lene Vågslid. Vågslid. Ja, gode president. Arbeiderpartiet mener som kjent at regjeringen har svikta i hovedintensjonen i gjennomføringen av nærpolitireformen. Og jeg har vært medlem av justiskomiteen under alle åtte justisministerer, og jeg fanger stilt det samme spørsmålet til alle åtte som jeg nå skal stille. For spørsmålet mitt er, hvordan gjeng det an? Når en har et mål om å styrke nærpolitiet, en er vedtatt i Stortinget at alle gjenværende tjenestesteder skal styrkes med bemanning, at vi i dag stender i en situasjon der det ikke er tilfellet. Der alle representantene omtrent fra Høyre er opptatt av å snakke om at vi ikke skal ha et 90-talspoliti, og nærmest snakker som om vi har forlatt hele hovedintensjonen i nærpolitireformen. Så spørsmålet er det slik at en har forlatt hovedintensjonen, eller er det slik at det egentlig aldri var meningen til å begynne med å reelt styrke det nære politiet og den viktigste beredskapsressursen som Gjørv-kommisjonen så tydelig understreker? Statsråd Mæland. President, det var meningen å styrke politiet i alle ledd. I både i beredskap, i kriseledelse, i kultur, i å organisere et tydeligere politi, i å styrke fellestjenestene og styrke tilbudet til befolkningen. Det mener jeg vi har gjort. Men vi ser veldig forskjellig på dette, for mens Arbeiderpartiet teller ansatte på et lokalt kontor, så teller jeg hvilke fellesenheter har vi, analyse, etterforskning, hvilke felles straffesaksinntak, hvilke organisering har vi, hvordan opererer organisasjonssentralene. Jeg tror alle husker en operasjonssentral som ramlet sammen, som bestod av en person og en gul lapp. Sånn kan vi altså ikke ha det. Derfor er politiet styrket i alle ledd. Der vi skal ytterligere styrke politiet nå, det er de geografiske enhetene, det skal de 400 politistillingene bistå til. Vågslid. Ja, takk president. Betyr det at statsråden nå sier til meg at vedtaket om å styrke alle gjenværende tjenestesteder ikke gjelder? For det er det jeg hører, president. At når vi spør om bemanningsstyrkning lokalt, som Stortinget har vedtatt, som en sier i nærpolitireformen at det er et mål, det har en altså da forlatt. Kan jeg få statsråden til å bekrefte det? Statsråd Mæland. President, nei, det er altså slik at den politipatruljen som er ute, og som kommer når du ringer da en operasjonssentral, den er styrket. Og så er fellesenhetene som bistår patruljen styrket. Og så er patruljen styrket, mer spesialisert, mer etterforskning på stedet. Alle ledd i politiet er styrket. Så det går altså ikke ut, vi går ikke an å telle ansatte på et kontor. Man jobber ikke i et vakuum. Det er ikke slik at fellesenhetene liksom er opprettet for sin egen del. De er opprettet for å avdekke kriminalitet, for å forebygge kriminalitet. Vi har altså sterkere operasjonssentraler, vi har forebyggende enheter, vi har nettpatruller, vi jobber på en helt annen måte enn vi gjorde i 2013. Alle deler av politiet er styrket, men så skal vi ytterligere styrke de geografiske enhetene med de 400 stillingene. Vågslid. Ja, takk for gjennomgangen av organisasjonskartet i politiet. Det var ikke det jeg spurte om. Jeg registrerer at jeg ikke heller fra denne statsråden får svar på det jeg spør om. Arbeiderpartiet er jo i lengre tid vært opptatt av satsingen på arbeidslivskriminalitet. Og der mener vi regjeringens innsats er for svak. Og halmstrå regjeringen ofte svarer meg når vi utfordrer deg på dette, at de har A-krimsenteret. For kort tid siden så kom det jo fram at regjeringen ikke sørget for at politiets innsats for A-krimsenterene høver hjemlet og avklart i lovgivningen. Økokrimsjefen sier til VG 7. februar at politiet kan ha brutt loven, og justisministeren varsler at hun skal gjennomgå det her. Spørsmålet mitt til justisministeren er, når ble justisministeren klarer vi disse manglende hjemlene i A-krimsenterene? Og vi justisministeren rydde opp i det samtidig som hun sørger for å oppheve taushetsplikten mellom etatene, slik de har gjort i Sverige.
Statsråd Mæland. Ja, president, først må jeg si at jeg helt uenig i representantens beskrivelse av vår innsats på dette området. Jeg tror ingen regjering noen gang kan si at det har vært satset så mye. Med møter mellom alle involverte, med opprettelsen av A-krim-senteret og med strategier som har vært altså fornyet annet hvert år under denne regjeringen nå sist i sommer. Så er det slik at A-krim-samarbeidet har utviklet seg, og det er slik at Økokrim sin leder har sagt at det kan være utfordringer knyttet ikke til politiets evne til å rykke ut sammen med andre etater. Det har man hjemmel til. Men for eksempel, hvem skal stanse arbeidet? Det har jo arbeidstilsynet anledning til, så det behøver ikke politiet å gjøre. Det er laget en utredning, den skal politidirektoratet gå igjennom, og jeg mener at det er viktig at de gjør, og trenger de andre hjemler, så skal de få det. Når det gjelder deling av informasjon, så går det nå ut et forslag til Stortinget om en hjemmel i forvaltningsloven til å dele informasjon. Neste replikant er Jan Bøhler. Bøhler. Tusen takk, president. Jeg vil gjerne spørre statsråden om oppfølging av det vedtaket i Stortinget før jul angående prosessen med sammenslåing av politistasjoner i Oslo og tilstedeværelse av politiet i nærmiljø. Jeg er klar over at det er politidirektorat og Oslo politidistrikt og så videre, sikkert i samråd med departementet, som tar den endelige avgjørelsen. Men når Stortinget har fattet et sånt vedtak, så er det et problem at det er kommet signaler denne uka om at man fortsetter prosessen om å slå sammen i en stasjon. Og jeg er opptatt av at det ikke skal være, altså det gjelder Stovner og Manglerud politistasjon, og jeg er opptatt av at det ikke skal være en unødvendig konflikt med politiet i Oslo i forhold til befolkningen i disse nærområdene som er bekymret for nærheten til politiet. Og jeg forstår politiets behov for å samle spesialitetene sine, men jeg vil gjerne spørre statsråden om hva jeg har gjort siden sist for å prøve å finne en løsning som mer kan møte begge parter og komme ut av den konflikten som nå ligger der. Statsråd Mæland. Ja, president, jeg vet ikke om noe konflikt, men jeg kjenner jo Stortingets vedtak, som jeg jo da advarte sterkt imot. Men som jeg sa i Stortinget, så var det min jobb å informere politiet om Stortingets vedtak. Det har vi gjort. Så oppfatter jeg at Oslo politiet har gjort det Stortinget ba om, nemlig å gjøre en uavhengig konsekvensanalyse, og det er den analysen jeg oppfatter at politiet i Oslo nå diskuterer med byrådet og med bydelspolitikerne. Men utover det så er jeg ikke oppdatert på dette. Ja, takk for svaret, president. Jeg har et spørsmål til som angår situasjonen for politiet i Oslo. Det gjelder representanten Frølik, president, nevnte i sitt innlegg at politiet nå i mye sterkere grad, det er sitat, oppklarer kriminalitet enn før. I forrige uke så kom tallene for anmeldt kriminalitet i Oslo fra Oslo politidistrikt, og der framgår det at oppklaringsprosenten i Oslo politidistrikt i 2020 var 35,5%, og det var en nedgang på 3,4% i forhold til 2019. Og de siste tallene vi har for oppklaringsprosenten på landsbasis er 50,9%, som de er hentet fra 2019, det er vel ikke kommet tall for 2020 enda. Men det er altså en forskjell på over 15% i oppklaringsprosent i Oslo og landsgjennomsnittet. Vil statsråden dette skaper jo selvsagt bekymring i Oslo når det er ned mot en tredjedel av kriminaliteten, den anmeldte kriminaliteten som oppklares. Og mange som er offer eller som er utsatt for det er jo bekymret for hva som skjer når ikke saken deres oppklares. Vil statsråden sette inn tiltak, prosesser overfor politiet i Oslo for å øke oppklaringen? President, jeg er veldig opptatt av både oppklaringsprosenten og saksbehandlingstiden. Det er viktig. Så er det slik at vi ikke kjenner tallene nasjonalt for 2020. De får vi 15. mars, når vi får politiets årsrapport. Det vi vet er jo at en del saksmengder er økt veldig, veldig mye. Seksuelle overgrep mot barn har økt veldig, veldig mye de siste årene. Vi vet at sakene blir vanskeligere, de blir mer komplekse, og de krever mer ressurser. Vi vet også at vi bruker rundt 30% av ressursene på de 3%
mest alvorlige sakene. Jeg mener det er en riktig prioritering. Men vi må selvsagt gå igjennom dette når vi får tallene. Og så tror jeg man må være forberedt på at vi i 2020 hadde et helt spesielt år, altså et koronaår, og at det også vil gi seg utslag i disse tallene. Men jeg skal selvsagt gå nøye gjennom de. Siste replikant er Petter Eide. Eide. Tusen takk, president. Først har jeg bare lyst til å gi justisministeren ros. Hun har vært fantastisk sterk i denne vanskelige tiden som vi er i, og jeg har full forståelse for at det er liksom ulike ting, både lokalt og så videre, som er mulig å holde helt fullstendig oversikt over. Men jeg må følge opp litt det som Jan Bøhler tok opp. Vi ble altså enige i Stortinget 1. desember om at Manglerud politistasjon ikke skulle legges ned, at det ikke skulle slås sammen til en ny politistasjon. Likevel så har Oslo politi nå levert en søknad til Justisdepartementet om nettopp det, som da er i strid med Stortingets vedtak. Og statssekretær Settem sier til Aftenposten på fredag at han holder, at sier at søknaden er til behandling, med andre ord holder det åpent om Oslo politi skal få det som de vil. Med andre ord, det er altså en reell mulighet for at Justisdepartementet vil godkjenne en søknad som er i strid med regjeringen, med Stortingets vedtak. Så mitt spørsmål er konkret. Kan justisministeren nå bekrefte at hun vil avslå søknaden fra Oslo politidistrikt? President, med all respekt for at det ikke er vedtaket fra Stortinget foran meg, så mener jeg at det ikke er helt korrekt gjengitt fra representanten. Jeg mener at det Stortinget anmodet om, det var at man skulle gjøre en uavhengig konsekvensanalyse før man fattet noe vedtak. Den analysen er det, slik jeg oppfatter det, Oslo politiet har fått utført, og som ligger til grunn for deres ønske om å slå sammen. Så har ikke jeg fått noe sak på bordet mitt, men den får jeg helt sikkert, og den må jeg behandle i henhold til Stortingets vedtak. Men det må jeg altså se nøyere på, for jeg tror ordlyden var litt annerledes.